Jeg føler alltid etter jeg har farget håret, som dere ser. Jeg har farget håret brunt igjen. Så nå er jeg back in business, holdt jeg på å si. Back in brunette. Det ble veldig, veldig spontant. Og jeg er usikker på om jeg liker det eller ikke. Men det vender meg nok til etter hvert. Det ble så spontant, som sagt. Så hvis dere liker det, så ta en tommel opp. Så blir jeg veldig glad for det. Men jeg føler liksom alltid når jeg gjør det her, så må jeg gå og fikse brynene mine. Fordi da matcher jo ikke det håret mitt da. Så da, det er liksom fordeler og ulemper ved å være spontan og farge håret sitt sånn spontant. Så ja. Men ja, god lørdag, folkens. Det, klokka er litt over 12, altså 12.16, for å være på det riktige tidspunktet. Tenkte hvorfor ikke ta med dere på denne dagen her, og se hva den bringer. Jeg har ingen planer, som alltid. Sånn er det når man har angst, og er litt sånn støkk, og er avhengig av å ha med seg folk overalt. Men kanskje det blir en gåtur eller et eller annet. Jeg må i hvert fall gjøre det, tenker jeg. Fordi angsten min, som sagt, som jeg har sagt flere ganger nå, har vært skikkelig drittsekk mot meg det siste. Og så skulle jeg egentlig snakke med hun psykologen min på fredagen, men så kunne hun ikke allikevel. Og det var utrolig kjipt og kjedelig når det ble sånn, men sånn er det bare. Når man får, når det er sykdom, så ja. Men ja, i hvert fall så skal jeg snakke med henne på mandagen. Så da satser jeg på at ting blir litt bedre da. Så ja. Ja, og som vanligvis så er jeg litt sånn elendig vlogger, så jeg glemte jo selvfølgelig å si hva jeg skulle fra, men jeg har akkurat vært på butikken en tur, kjøpte ingenting, for at jeg eier jo ikke matlyst om dagen, og så tenkte jeg at jeg har jo mat her, så jeg må være litt sånn fornuftig. Men det var godt å komme seg ut for å få litt luft, for det tenker jeg, så ja. Så det er det jeg har gjort, og nå tenkte jeg å lage meg litt lunsj, fordi jeg trenger litt mat. Jeg har bare spist et knekkebrød i dag, så da er det greit med litt mat. Som alltid når man har vært på butikken, så vasker jeg alltid hendene mine. Så da gjør jeg det først før jeg lager mat. Så for å bevise det, så ser dere det her. Sånn, så vasker jeg godt. Så føler jeg meg alltid sånn skitten og sånn etter jeg har vært på butikken, så da er det veldig ålreit å få vaske hendene. Nå må jeg vise dere noe som jeg er ekstremt stolt over, over at jeg klarte i går. Og det var nemlig å lage hjemmelaget majones. Er ikke det sjukt? Det er jo ikke akkurat hokus pokus å gjøre det. Så etter å ha prøvd to ganger, var det vel, og så feilet. Og så fikk jeg det endelig til i går. Og da ble jeg kjempeglad etter å ha fått litt sånn omvisning og sånne ting av meg. Om hvordan å gjøre det. Så fikk jeg det endelig til. Og da fikk jeg den mestringsfølelsen bare, yay, jeg klarte det. Så det er ingenting bedre enn det. Så det jeg spiste i går da, som jeg synes var kjempegodt, det var sånn taco-døsse med sånn majones. For at jeg har tilsatt chili og hvitløk. Du kan tilsette hva du vil egentlig oppi som smak i den majonesen, mener jeg. Så det kan jeg kan skrive oppskriften under her, sånn at dere kan få den. Løsa smør, tatt jeg på å si. Taco løsa. Og det høres jo veldig rart ut å ha majones på her, det syntes jeg også. Men det var faktisk veldig, veldig godt, hvertfall med hjemmelagd.
Så ja, nå smakte jeg ingenting. Men i hvert fall, det er veldig, veldig godt. Og det var det som første akkurat nå, i og med at jeg sliter så fælt med dårlig matlyst. Så da er det greit å bare spise det du har lyst på, tenker jeg da. Så ja, men nå skal jeg slappe av, og så tenker jeg vi snakker. Hei, nå er det en stund senere. Og jeg tenkte å lage meg litt middag, tenkte jeg. Og det består av chili con carne. Da trenger du kjøttdeig. Og kjøper de på Rema 1000. Koster ikke så veldig mye. Og så er det gyllekjøttet da. At jeg egentlig bruker Rema sin, men nå som jeg handler på Coop Extra, så hadde de bare det. Så da er det. Så let's get started. Jeg kjenner at jeg er ganske fornøyd med dagen. Jeg er litt sånn sliten og litt sånn trøtt. Fordi angsten er litt sånn opp og ned. Og jeg kjenner at jeg er fornøyd med å vlogge i dag. Kanskje jeg kommer til å vlogge i morgen. Kanskje. Vi får se. Hvis ikke så avslutter jeg. Ja, da kommer jeg til å avslutte vloggen i morgen, men vi ses i morgen tidlig, sier vi. Ha det bra så lenge! Og så har jeg ikke tatt på noe øyensminke, for jeg synes det er noen ganger bare godt å gå uten det. Så da bare sminker jeg ansiktet, og så ikke noe mer enn det. Eller ikke noe fancy sminkør, alt det heller. Så jeg bruker stort sett de samme produktene som jeg alltid har brukt. Men i hvert fall så tenkte jeg bare vise dem sånn at dere, hvis ikke noen av dere har sett dem, så vet dere i hvert fall hva jeg bruker. Selv om kanskje ikke det er så spennende og interessant, det vet ikke jeg, men samme det. Ja, dagens plan i dag er, vet jeg ikke helt ennå. Jeg skal i hvert fall prøve å gå en tur. Jeg gikk jo ikke så lang tur i går. Det ble bare bort til butikken, så jeg må prøve å gå litt lenger i dag, tenker jeg. Så ellers så sitter jeg og slapper av og ser på YouTube og tar livet med ro. Jeg kjenner at koronatiden påvirker meg litt. Jeg er litt sånn der sånn lei, og jeg har lyst til å komme i gang og komme i jobb. Og håper at NAV kan åpne opp igjen. Fordi jeg er jo som sagt på sånn arbeidstrening via
Nav, og da er det jo de som bestemmer om jeg kan gå på jobb eller ikke. Og det er jo utrolig kjedelig når ting skal bli stoppet opp. Så ja, jeg håper bare at vi åpner opp til uka. I morgen så skal det være pressekonferanse fra herregud da, nå husker jeg ikke hva det heter igjen da. Fra Erna Solberg og alle de der folka. Jeg bare glemte navnet på hele gjengen. Regjeringen, herregud. Det er det det heter. Så jeg håper at de opphøver det der med besøksforbud. Men de har jo hintet også om at det skal bli forlenget, så jeg vet ikke. Man må bare ha sånn 50-50, tenker jeg, med følelser og tanker. Og ikke forvente noe som helst. Bare ta en ting av gangen, og ta det med en klype salt. Så, ja. Ja, da sitter jeg her ved min skjulte spot, der jeg kan titte utover den fine byen vår. Og jeg har akkurat vært og sett litt på skirenn, som dere sa, på TV. Jeg er jo på Klæbo, selvfølgelig, og er så flink. Og så får jeg endelig kommet meg ut en tur og gått en tur. Håper at vi får gått en skikkelig runde, for jeg føler at jeg virkelig trenger det nå, å bruke kroppen litt. Så å ikke gå sånn kort runde, så vi krysser fingrene for en lang runde i dag. Så det var det jeg ville bare komme inn og mellom, og så tenker jeg vi snakkes etter hvert, når jeg skal ut og gå. Klar for tur. Da er vi tilbake fra gåtur. Jeg filmet med telefonen min, som sagt, fordi jeg gadde ikke av med kameraet mitt. Men jeg sitter her og spiser chili con carne-rester med litt rømme oppi til middag nå. For nå var jeg skikkelig sulten etter den gåturen, og det er veldig bra. For jeg, som sagt, har slitet litt med dårlig matlyst nå. Og da var det veldig godt med litt mat nå, kjente jeg. Så, ja. Så det er det som skjer, og så prøver jeg å ordne en kjele her som jeg har brent. For jeg lagde sånn chili con carne i går, og så klarte jeg å brenne det kjelen. Og så jeg prøver å få bort det brente restene i kjelen, for at jeg får det ikke bort. Og så sto det et triks på Google om at hvis du putter opp en oppvasktablett, eller pulver, eller opp i kjelen, og så skal du la det småkokke i 10 minutter, og så sto det vips, så løsner alt det brente. Så da får vi se om det fungerer. Jeg kan jo vise dere da, når jeg liksom først er i gang, hvordan ståa er. Vi kan jo se prosessen her. Nå har jeg fått byttet opp i sånn tablett, og så får vi se. Jeg håper det funker. Hvis ikke så vet jeg ikke mer akkurat nå. Hvis det er noen andre som har noen lurere tips, så er det bare å kommentere under, så ja. Så ja, det er det som skjer. Og så tenker jeg å oppdatere dere litt senere når det skjer noe. Her er det en liten oppdatering på kjelen, og det ser ut som det faktisk skjer noe. Fy søren. Åh, nå er jeg stolt av meg selv. Google er veldig ålreit å ha, synes jeg. Så tusen takk til Google, som man kan finne kjekke triks med, så nå skjer det virkelig noe her. Herregud, se her, det er bare masse greier. Så det er bra. Så da skal jeg la det koke i 10 minutter, og så skal jeg oppdatere dere når jeg er ferdig. Der er tiden ute, så nå skal vi gå og se. Oi, nå er jeg spent. Der ja. Da har det skjedd masse. Nå skal jeg helle ut i vasken. Nå er jeg spent. Oi!
ser dem. Wow. Det er stor forskjell. Forholdtvis da. Jeg bare tar bort det andre her. Wow. Se her da. Det går bare så enkelt og lett bort. Oi, til deg. Da tenker jeg bare vasker denne kjelen. Så viser dere resultatet på. Voilà, der har vi en ren og pen kjele. Så nå er jeg super fornøyd. Tusen takk til Google som jeg søkte på alt opp sin. Jeg søkte selvfølgelig opp til tips. Så nå er jeg fornøyd med resultatet. Så nå skal jeg fortsette å slappe av og se på YouTube, og så snakkes vi senere.